av alle som ikke gjør nok med det de vet. Sånne som oss. Og vi kan ikke bare kimse av det eldgamle hva skal jeg gjøre når ikke alle de andre kan nytte det. Og om du tar din familie med på ferietur til Maldivene, da behag det umiddelbart og tydelig. Hvis du lar være, så er effekten ikke målbar. Den er ikke synlig, den er ikke til stede. Du ser ingenting av det lille du eventuelt har gjort for å ikke få være klima. Og da føler vi gjerne at det ikke betyr noe til hva vi gjør eller ikke gjør. Og det er så fristende å fortrenge vår viten. Vi mennesker er utrolig opptatt av hva andre mennesker gjør. Det er få som orker å handle annerledes enn familie, venner, slekt, naboer, klassekamerater. Men den dagen vi føler at vi er en del av en større bevegelse, av en retning, da blir plutselig umulige ting mulig. Jeg mener at våre folkevalgte ikke bare er valgt for å speile folkemeninger. De er også valgt for å være ledere. Det er våre politikere som har hovedansvaret for å stake ut den retningen, fatte de vedtakene og gjøre de handlingene som gjør det meningsfullt å tro på klimaforskere. Når statsministeren vil oljebore helt inn i solnedgangen, så latterliggjør hun samtidig det klimaforskere forteller oss. Når det store flertallet av politikere her i Bergen og Hordaland vil bygge motorveier i alle retninger, så undergraver de klimaforskernes troverdighet. Og når våre folkevalgte ledere gladelig lar flytrafikken gå rett til himmels, så gir det oss grunn til å tro at situasjonen ikke kan være så ille likevel. Og selv om vi nordmenn elsker å sutre over politikerne, så har vi en tiltro til at de likevel vil forsvare våre grunnleggende interesser om disse blir truet. Politikernes manglende handlinger, det tolker mange som en indirekte innrømmelse av at klimaspørsmålet er oppblåst og ikke så farlig allikevel. Og jo da, jeg vet at veldig mange politikere sier at de ville, de skulle så gjerne, men at de føler at de mangler støtte og engasjement. Og ja, vi borgere, vi velgere, har definitivt et eget ansvar for å forlange handling. Men det er ikke bare slik at engasjement og holdninger fører til politisk handling. Det er også omvendt. Politisk handling skaper engasjement og holdninger. Røykeloven, den var jo utrolig omstridt før den ble vedtatt, men nærmest umiddelbart etter at den var fått i kraft, så fikk den en massiv oppslutning. Mange bergensere hatet Bybanen helt til den kom. Så nærmest over natten er hatobjektet til byens stolthet. Dette høres ut som min egen tåpelige vekkerklokke. Det kan jo ikke være. I tilfelle så går det litt for Jeg hører det klinger her. Dette er min sekk. Det er utrolig profesjonelt for musiker. Jeg velger å legge en tydelig symbolikk i dette. Hva er et av, står det forklart? Det var en liten melding jeg har tenkt å sende Erla, men... Jeg har snakket om røykeloven og Bybanen, ting som
folk hater virkelig av hele sitt fulle hjerte var det mange som har hatet tanke på Bybanen i Bergen. Det er ingen igjen av dem, og de tørket vekk så å si i løpet av uker. For det å innføre gode ting, gode regler, gode lover, det skaper også en ny moral. En ny mental virkelighet. Men det hjelper oss til å ta til oss den dystre kunnskapen om klima. Fordi vi går i en del av noe større, og ikke står så alene og maktesløse. Men når vi handler stort og smått, så er det lettere å ta til oss kunnskap. Og når vi tar til oss kunnskap, er det lettere å handle. Denne gode sirkelen, den skal vi få til å rulle. Vi skal fortsette med våre enkle, små hverdagshandlinger. Kildesortere, la være å kjøpe bil hvis vi klarer oss uten, la den stå hvis vi ikke trenger å bruke den, begrense flyturene, og ikke fordi hver enkelt handling gir en målbar endring, men fordi det styrker oss i vårt engasjement, bringer oss i riktig retning, og foregriper fremtiden, slik det må bli. Om vi handler konkret i hverdagen, så tror jeg vi minker det vonde gapet mellom hva vi mener og hva vi gjør. Det gir oss en følelse av å være litt mer hele mennesker, og være med på noe større. Og nettopp det kan gi oss kraft til det viktigste, nemlig å engasjere oss politisk. Det blir på en helt annen måte meningsfullt å ta klimakunnskapen til seg. Den dagen et bredt politisk flertall blir enige om en ny handlingsregel, en handlingsregel for klimaet. Det betyr en klimalov som styrer en årlig tallfestet reduksjon av klimagassutslippene i Norge. Det betyr et klimabudsjett som skal salderes akkurat sånn som finansbudsjett. Og dette mer enn til, det skal bety slutt på fritt frem for luftslott, slutt på tenk på et tall, og slutt på tøylesløs ansvarsforskyvning. Når noe endelig skjer, så gir de en ny åpning for å ta klimakunnskapen inn over oss. Kunnskapen er ikke lenger bare smertefull og uanvendelig. Den er nå blitt et forsvarsredskap. Noe vi kan bruke for å forsvare vår natur, vårt samfunn, vår sivilisasjon. Og vi vet jo at vi har fremtidens innbyggere på vår side. De heier på oss. Og vi har også fortidens folk på vår side. Og de synes jeg vi må lære av. Vår forfedre som ville, som ikke tillot seg å miste målet av syne, selv om de sleit i motgang. Var det noe som våre forfedre visste, så var det at endring krevde arbeid. Traust, møysommelig, men engasjert arbeid. Og det var de vant til, uansett hva de ville få til. Traust, men engasjert arbeid. Stuer på kjøkken, partilag, arbeiderforeninger, i kvinneforbund, redningstjeneste, mållag, lesesirkler og lesesaler. Og vi som er engasjerte i klimasaken, vi skal kjenne et vennlig, men bestemt dytt i ryggen fra alle de som har vist at det nytter å få til det umulige. Og få til det umulige. Sånn som at vi har allmenn stemmerett, som at vi lever i noe så usannsynlig som et velferdssamfunn, som at Helge Drange hadde mulighet til å studere og bli en stor klimaforsker og gi oss en mulighet til å handle sitt mål, som at Frode Grytten har et nynorsk språk å nytte, og som at jeg slipper å skrive på dansk. Som at dette praktfulle huset finnes med kunnskap for oss alle. Får jeg kjøre uten blikk, og jeg synes gir egentlig ordet rett videre. Takk for det.
her til Frode Gilten som skal lese 2 dikt for oss. Du kan sikkert introdusere deg selv.